Og RV altså inne med to. Ja. Svære forbehold tar vi her. Det gjør vi. Ja. Men i og med at det er umulig å bringe de egentlige resultatene fra Oslo, så får vi la det være med det. Men Kåre Willoch, han har kanskje sett tvers igjennom tallene fra MMI, og i hvert fall så mener han noe klart om dem. Ja, jeg må si at hvis RV skal bli større enn SV i Oslo, så tror jeg Lars Jakob har rett i at det skjedde noe rart. Jeg tror jeg skulle tilby meg å spise hatten min hvis det går sånn, men det bør være sjokolade, altså, som sånne hatter pleier å være. Nei, jeg har sett det at disse valgdagsundersøkelsene fra MMI, de er jo blitt justert opp for Høyre og ned for enkelte andre underveis. Og jeg må nok si at det må være lov å tvile på dette utslaget her for RVs vedkommende. Altså. Men det ser jo ut til at Folkvold kommer inn. Mm. Og han kommer jo da til å bli en pest og en plage for en hvilken som helst makthaver. Det er jo det som er hans formål, ikke sant? Så dette blir interessant. Og man bør merke seg at det ser nå ut til at antallet partier i Stortinget stiger ytterligere. Og det er jo da en, tror jeg, ganske betenkelig utvikling på lengre sikt. Når man så diskuterer om det blir flertall for Arbeiderpartiet pluss SV, så må man jo nå tenke på muligheten for at de får flertall sammen med SV pluss RV, eller SV pluss V av og til, så det blir mange flere konstellasjoner som er mulig enn før. Så en del av denne debatten er kanskje litt utenfor den virkelighet som man vil møte i den nye Stortinget. Men nå er det jo det at det er altså 1522 som er spurt, og det er jo et veldig bredt underlagsmateriale for en meningsmåling for Oslo. Og Høyre, ditt gamle parti, er jo da under 25% her, Willoch, og det er jo faktisk verre. Det er en under 20% på landsbasis, hvis dette her skal slå til. Ja, du bør ikke fortelle meg at dette er dårlig for Høyre, for det skjønner jeg jo også. Men som sagt, jeg har lov til å være skeptisk litt til. Men det er jo ikke noe mulig å diskutere sånne ting som man ikke vet. Mm. Jeg tror man må få noen resultater fra Oslo før man tar standpunkt til... Så du velger forløpig ikke å tro på dette? Ja, jeg vil ikke påstå at dette viser en tendens, for det tror jeg det gjør. Men som sagt, at RV skulle bli større enn SV, det tviler jeg på. Nå har det vært en veldig mobilisering for Folkvord, det tror jeg nok. Men det har jo også vært en mobilisering for Kristin Halvorsen. Det har det vært. Så det vil være overraskende om du skal gå på denne måten. Greit. Lars Jakob, Geir.